Liten introduksjon til meg selv. For 50 år siden var jeg her i Drammen. NMS hadde generalforsamling borte i Strømsø kirke. Noen av oss var aktivister mot at NMS skulle ta opp arbeid i Etiopia. Fordi keiseren fortsatt satt ved makta, og NMS var så keiservelvillige som det de var. Liten introduksjon til meg selv. For 50 år siden var jeg her i Drammen. NMS hadde generalforsamling borte i Strømsø kirke. Noen av oss var aktivister mot at NMS skulle ta opp arbeid i Etiopia. Fordi keiseren fortsatt satt ved makta, og NMS var så keiservelvillige som det de var. Vi nådde ikke fram med det prosjektet, for å si det sånn. Det ble stor og overveldende flertall for NMS sitt forslag om å ta opp arbeid i Etiopia, og det er jeg veldig glad for, bare så det er sagt. Men jeg har altså da erfaring med å være aktivist, og har kanskje bevart noe av den historikken opp igjennom min karriere. Temaet her, sett med mine øyne, er handlingens språk. Det er overskriften på denne bolken. Og det betyr for meg at spørsmålet blir aktivitet, handling. Hva slags språk gir vi inn mot de store utfordringene vi står overfor i samfunnet vårt i dag? For oss er det vanlig, da, ikke minst med misjonsbakgrunn, å gå tilbake til Matteusevangeliet 28. kapittel, hvor Jesus gir sin misjonsbefaling. Og der står det at vi skal gå ut og lære dem. Og betoningen av læring har hatt en stor plass i forståelsen av hva vi skal gjøre. Men Jesus fortsetter å holde alt det jeg har befalt dere, som altså orienterer seg mot handling. Det ligger implisitt i misjonsbefalingen, og dermed også grunnlag for kirken. Jesus selv eksemplifiserer dette ved en programtale som han holdt, sånn som det er framstilt i Lukas evangeliet i det 4. kapitlet. Da han fikk rullen når han kom til synagogen på sitt hjemsted, rullet den opp og leste ifra Jesaja-boka om budskapet som nå skal forkynnes til de fattige, om at fanger skal settes fri, blinde skal få syn igjen, og undertrykte også skal få sin frihet. Det er en utrolig sterk programtale som angir en retning på hva kirken skal være opptatt av, og vi som kristne skal være opptatt av. Det orienterer seg mot forholdet til mennesker, sårbare mennesker, mennesker som har falt utenfor fellesskapet. Og så avsluttes den sekvensen med en aldeles vakker referanse. Og så skal vi rope ut et nådens år fra Herren. Et nådens år, hvis dere går tilbake og ser hva referansen er bakover, så er det en referanse tilbake til 3. Mosebok i det 25. kapittel. Og der står det om, hvis dere ser den første overskriften som kommer fram i Bibelen deres, sabbatsåret. I 7 år skal det drives arbeid, og så skal vi la jorda få hvile et år for å komme seg igjen. Jeg har ikke greie på bondeting, hadde jeg nær sagt. Hva heter det for noe? Min kone kommer fra gård, riktig nok, og jeg ser den gården stadig vekk der vi nå har flyttet inn som pensjonister. Men antageligvis er dette smart behandling av jorda. Det ligger altså i dette budskapet, som da refereres til i Jesu egen programtale. Ydmykheten i respekten for jorda. Og hvis vi leser videre, så har de nå innført et litt annet år, men vi kalte det i gamle dager et sabbatsår, som var da 7 ganger 7, som da ble 49 år. Det 50. året skal være et sabbatsår. Og da skulle de refordele eiendom, slik at de som da hadde mistet noe i løpet av de slektene som hadde mistet noe i løpet av de 50 årene, skulle få tilbake det de egentlig hadde. Det tror jeg aldri ble gjennomført. Jeg vet ikke helt hvordan det var med de 7 årene heller, om de hadde faktisk lot jorda stå et år. Men tanken på å holde sammen det menneskelige fellesskap og økologien er helt sentralt og fundamentalt i den bibelske overbevisningen. Og det hører altså til vår tradisjon som det vi skal være med på å lære andre
å lære oss selv å leve etter og lære andre å ta imot. Dette er basert, kan brukes mange ord på det. Når Johannes skulle beskrive det han hadde vært med på sammen med Jesus, så var det å se hans herlighet, lys og strålende, som da utkrystalliserte seg i nåde og sannhet. Nåde som respekt overfor medmennesker, eller nåde som respekt overfor skaperverket. Og viljen til å lytte og forstå, og ikke være redd for sannheten. Og jeg føler at dette er veldig mye i tråd med Laudato Si, som du har nå presentert på en veldig flott måte, for at det er et veldig viktig dokument å holde seg til for oss alle. Ydmykhet, respekt over det menneskelige fellesskap, ydmykhet, respekt overfor det skapte rundt oss, som er kommet til oss som en gave fra Gud, og som vi skal være med og forvalte på en god måte. Det bærer i seg en tone av dialog, ydmykhet overfor alle utfordringene vi står overfor, men er samtidig et profetisk budskap som da også bærer med seg profetiske handlinger, som igjen er med på å skape spenninger. Og det tenker jeg er viktig for oss å ta med oss. Det vil alltid være i dette budskapet, og det har pave Frans opplevd veldig sterkt. Han har blitt kalt for marxist og stadig under kritikk fra mange krefter innad i den katolske kirke, at det vil bære med seg en kritikk av de som har makt. Makt er en utfordring for oss som mennesker. I Bibelen så brukes det, i hvert fall i gamle oversettelser, et fantastisk flott ord, havesyke. Det husker jeg selvfølgelig at jeg ikke skjønte noe av når jeg hørte det som liten gutt, og trodde det hadde noe med havet å gjøre, men det har noe med å ha og eie. Og den bakenforliggende kraften i havesyken, det brukes også som et begrep i Det nye testamentet av Jesus. Der ligger selve avguden, Mammon. Det er en grunnmakt som behersker oss mennesker på en sånn måte at de som prøver å leve etter det Jesus har bedt oss om, i henhold også da til den jødiske tradisjonen, de vil ofte da både komme med kritikk og bli gjenstand for kritikk fra storsamfunnet rundt seg. Kirka har hatt et veldig ambivalent forhold til dette. Den har på den ene siden opp igjennom den katolske tradisjonen dyrket fattigdommen, som vi ser i klostertradisjonen med munkene og nonnene, og gjort kjempemye bra, samtidig som kirka har tillatt seg et fall for mammon, som har vist seg i en havesyke som for eksempel Luther, da han kom til Roma og trodde at han nå skulle få støtte fra paven og skjønne at avgudsdyrkelsen, sånn som han opplevde det i Tyskland, ikke var helt korrekt, opplevde det som fullstendig ødeleggende for hans eget forhold til kirken. Vi tilhører en annen protestantisk tradisjon som kanskje ikke har føler om oss selv at vi har vært så maktgrepne som den katolske kirke til tider har vært. Men tenk etter hvor autoritært samfunnet vårt har vært. Den lutherske reformasjonen kom med makt og ble styrt med makt. Og kirka, selv om den ikke ble veldig rik, så var det en overklassekirke som ikke lyttet til de røstene rundt den. Og jeg har arbeidet litt nå med den engelske tradisjonen, og bare tenk på hvor vanskelig det var å få fram respekten for at slavehandelen skulle oppheves. Den kjente Amazing Grace er skrevet av John Newton på 1700-tallet, slutten på vei over mot 1800-tallet. Han var slavehandler og seilte med slaver. Han holdt på å omkomme i en storm og ble omvendt radikalt og fortsatte med slavehandelen sin. Han ble en god slavehandler som var snillere med slavene sine enn han tidligere hadde vært. Men etter hvert så vokste det fram hos han en erkjennelse av at dette er ikke riktig. Dette er medmennesker, og han ble en av de viktigste faktorene for å få slutt på slavehandelen i begynnelsen av 1800-tallet. Da møtte de som sto opp for dette, de møtte sterk kritikk av kirka. Jeg tror ikke det var en eneste i det daværende engelske bispekollegiet som talte deres sak. Kirka skulle ikke blande seg inn i kommers, og ikke blande seg inn i politikk.
De vant allikevel, og vi vet hvordan det har gått, heldigvis, at vi har fått større sans for menneskeverd og menneskerettighetene, og lovgivningen rundt slavehandel har ble endret. Det viser at kirka har vært i maktposisjon og stadig utfordres av dette. Pave Frans tør å ta opp disse spørsmålene og er sånn sett et godt eksempel på at kirka tør å bruke et språk som fører til handling. En annen som gjør det, og som jeg gjerne vil vise til, det er han som nå er erkebiskop i Canterbury, og han heter Justin Welby. Han har skrevet en fastebok i 2017 som heter Dethroning Mammon. Detroniseringen av Mammon. Og det er en veldig lesverdig bok, som altså går inn i kjernen av Mammons makt over oss. Og det visste og vet Welby veldig mye om. Han var leder i et stort oljeselskap. Han hadde en årslønn på 1 million omtrent norske kroner. Når han ble omvendt og skulle bli prest, så gikk han ned til 10% av det i lønn. Og det står det kjempestor respekt av. Han fikk vel 100 000 som nyansatt, tilsatt prest. Han vet mye om finansverden og skriver veldig mye om det. Og hvor vanskelig det er å kunne få det til å fungere slik at det er samfunns- og fellesskapsskapende, og slik at det ikke ødelegger miljøet. Veldig mye av det han er opptatt av i det offentlige rom i England, ved siden av sin klare evangelikale tradisjon og mye flott på innsida, så er det han kanskje mer enn noen har blitt kjent for utad. Vi må skape en ny måte å forstå forholdet vårt til Mammon på, for å bevare fellesskapet. England trues voldsomt av det, med stadig større og klarere markering av forskjell mellom de som har og de som ikke har, utkant sentrum, og vi merker noe av det i vår egen kultur og vår egen situasjon. Vi må tenke annerledes. Vi må hjelpe fram de som kan finne andre økonomiske løsninger. Personlig har jeg møtt en del i et miljø oppe ved universitetet i Bodø, som nettopp jobber med dette. En slags sirkeløkonomi, økologisk, vi så i forhold til den lista som du hadde satt opp her, svarer helt til dette. Vi må skape et bærekraftig samfunn som faktisk våger å ta fatt i også Mammon. Og da er vi over på språket vårt. Hvordan gjør vi det? Det jeg må si at jeg vet rett og slett ikke. Jeg synes, når jeg tenker tilbake på min egen karriere som forkynner, og noen anklager noen av oss som har vært litt aktivistiske for å være veldig sånn politiserende for kirkas del, hvis en hadde hørt mine prekener, så tror jeg ingen hadde følt seg spesielt truffet, hvis jeg ikke var invitert til å være tale på spesielle type gudstjenester hvor vi fokuserer på miljø og så videre. Men hvordan greier vi å snakke på et alvor som svarer til virkeligheten, altså at vi skal være med på å skape et samfunn hvor å være med og gi impulser til et samfunn hvor fellesskapet styrkes, altså likheten opprettholdes, rettferdigheten opprettholdes, de svake ikke må bli de som stadig blir utsatt, og hvordan skal vi være med å skape et samfunn som svarer til ansvaret vårt for miljøet som er gitt oss. Jeg mener at vi har vært altfor varsomme, vi har mange fine utredninger, vi har mange store og gode ord og uttalelser, men hvordan greier vi å få omplantet dette til forkynnelse og til liv i menigheten? Vi ser spor av det, men vi mangler enda, tror jeg, dristighet til å gå langt nok. Og det gjelder jo også da spørsmålet om handlinger, og der har noen av oss prøvd. Jeg må si det har ikke vært veldig vellykka, synes jeg. Når vi holdt på og skulle markere og prøve å snakke om et 5 års moratorium for å utvide oljeletingen i Norge, så ble noen av oss hanket inn til å gå i tog, og så fikk jeg en mikrofon midt opp i munnen på meg, og så kom jeg til å si at ja, det må jo også gjelde områden i mitt eget bispedømme, Lofoten og Vesterålen. Og da kokte det, det må jeg si. At sånn kan ikke kirka snakke om, og jeg kunne ikke begrunne det veldig godt, sånn som Laudato si og paven kan gjøre, så jeg følte at jeg kom til kort på det, og ble ganske hengt ut og latterliggjort, og det henger stadig ved både meg og kirka, det han har sagt, at vi uttaler oss om ting vi ikke har greie på. Jeg ser tilbake på det, og har hørt litt på meg selv hvordan jeg snakket, jeg synes ikke det var spesielt oppvisende det jeg sa, men jeg føler på meg at
en må tørre å stå inne for noe som en mener faktisk er betydningsfullt, selv om en ikke alltid kan svare på en sånn måte som en gjerne skulle ønske. Tåle å bli latterliggjort. En av de som virkelig latterliggjorde meg på direkten, det var Frank Aarebrot. Og det var ikke ende på hvor dum kirka var som blandet seg bort i dette. Hvis dere går hjem og leser det Frank Aarebrot skriver om krigsperioden, så berømmer han, uten å nevne navn, men Sør-Hålogaland biskop, som turte å tale imot det som er på en måte den alminnelige og riktige oppfatning i storsamfunnet vårt, selv om han ikke nødvendigvis greide å begrunne det så godt som han skulle ønske den gangen. Og jeg møtte Aarebrot en gang, og han kom rett bort til meg og sa unnskyld. Jeg skulle ikke snakke sånn som jeg gjorde til og om deg, tvert imot så skulle jeg støtte deg. Selv om jeg kanskje synes det var litt shaky greier du holdt på med, så skulle jeg heller støtte deg enn å snakke det ned. Og sånn tenker jeg at vi må våge å driste oss til å framstå som annerledes, med ydmykhet og med respekt, men samtidig være med å gi språk til og handlinger til noe som viser at det er andre verdier som styrer oss enn mammons verdier. Mammon har fått alt for stor makt. Mammon styrer livene våre på en måte som det ikke skulle gjøre, og mammon styrer samfunnet våre på en måte som man ikke skulle få tillatelse til. Og det må vi innenfor rammen av kirken og innenfor rammen av det religiøse fellesskapet tørre å si, både i dialog, men også i tydelighet som kan skape reaksjoner. Og dialogens dypeste virkelighet vil være med å tåle de spenningene som kommer når en sier ting med utgangspunkt i det som er ens overbevisning og ens tro. Nå har ikke jeg fulgt nøye med, men nå ser jeg klokka er 10 over, og det var vel omtrent da vi skulle stanse, så jeg tenker at jeg hadde et veldig mye lengre manus da, så dette var en svår versjon. Bare for å holde.